alle sammen. Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk. Verktøyene du trenger for å bytte.
Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Så bli bedre. Legg igjen en kommentar. Sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.